Ja, god kveld alle sammen, og takk for invitasjonen. Jeg jo litt stolt når et av de største industriselskaper rapper vårt logo, eller vår logo, Fremtiden elektrisk. Det lover jo godt da. Jeg tror at jeg har en av de mest spennende jobber i Norge. Det en jobb som bringer meg i et veikryss mellom klima, teknologi, politikk og økonomi. Og i dette veikrysset så får man oppleve mye. Og det jeg hadde tenkt å gjøre i dag, det var å dele noen av de opplevelsene og noen av den innsikten jeg har fått i dette veikrysset med dere. Og så jeg jo skrudd sammen sånn at det noen bilder som jeg har blitt veldig glad i. Det mine såkalte aha-bilder. De har festet seg gjennom de 5-6 årene jeg har drevet med dette i Statnett, og de skal jeg belyse ekstra. Jeg håper at dere enige i at de gode. For å sammenfatte det jeg hadde tenkt å si, så tror jeg bare å gå rett på. Jeg tror at vi midt i et paradigmaskifte. Energisystemene de omstilles i retning av mer elektrisitet. Og i to eksempler på det. I Tyskland, 11. mai i år, så ble over 70% av strømmen generert ved hjelp av fornybar energi. Det tror jeg ingen hadde forestilt seg for 5 år siden. Første halvåret i Tyskland ble 31% av all strøm generert ved hjelp av fornybar energi. Igjen, det tror jeg ingen hadde tenkt seg. Så jeg tror vi i ferd med å gå gjennom et paradigmaskifte som bringer oss i retning av mer strøm og bruke mer strøm. Det andre, og det rimelig selvinnlysende da, at den omstillingen som da skjer vil være et ganske viktig bidrag for å nå de klimamålene som vi i fellesskap må nå. Og da tenkte jeg å rappe jeg også. Ditlef hadde to gode beskjeder. Han snakket om at de fleste danskere bange for fremtiden. Altså Statnett ikke bang for fremtiden. Vi tror at fremtiden elektrisk. Og vi kikker ikke på bølgene, men bare på strøm. Så da har jeg satt scenen for resten jeg skal fortelle dere. Jeg begynner med klimautfordringen. Den velkjent. Her har vi da CO2-konsentrasjonen i atmosfæren, og den går jo bare én vei. Det en fenomenal utfordring, for det medfører en global oppvarming som bidrar til store problemer, som også bidrar til økt fattigdom, andre ting som oversvømmelser og klimaendringer som vanskelig å håndtere. Dette noe vi må gjøre noe med. Det en linje jeg har tegnet inn, som jeg kommer litt tilbake til. Det den konsentrasjonen i atmosfæren som FNs klimapanel sier vi ikke bør overstige innen 2050 for å holde den globale temperaturstigningen innenfor 2 grader. Og dere ser at det hvis vi fremskriver dette, så det veldig lite håp at vi klarer det. Men jeg da optimistisk anlagt og kommer litt tilbake til det. Så klimaendringen, det første bildet jeg ønsker at dere tar fatt i. Og det et eksempel på den ene veien jeg var inne på. Jeg står i et veikryss, og klima den ene. Den andre politikken. Og politikken har jo grepet fatt i den utfordringen. Den har etablert noen mål, som jeg nevnte, FNs klimamål. 2 graders økning det vi kanskje kan tåle. Men da skal enhver innbygger på kloden i 2050 ikke bruke mer enn 2 tonn CO2. Husk det tallet, jeg kommer tilbake til det. Og så har man da også for å nå dette utviklet noen virkemidler. Blant annet det snakk om en CO2-pris som Ditlef var inne på. EU jobber veldig hardt med det, men nå skjer dette også i både Kina og USA. Og så det en del land, ikke minst i EU, som har satset veldig sterkt på fornybar. Og det gjør vi også i Norge gjennom grønne sertifikater. Så her det en del ting som skjer som tyder på at man ønsker å ta fatt i denne utviklingen rundt global oppvarming. Denne sliden populærsliden min. For 2,5 år siden, og det her
fremtiden er elektrisk, ble født i alle fall i mitt hode. Det er mulig at Siemens hadde oppdaget det før, men det var da jeg fikk aha-opplevelsen. Da var jeg på et oljeseminar, og der satt 6 oljesjefer på rekkerad i et sånt panel som dette, med hvite skjorter, uten slips og svart jakke, og snakket om the future. Og de snakket om the future is the Arctic. De mente at olje, neste oljeprovinsen som vi virkelig bør gripe fatt i, det var Arctic. Det trengte vi for å dekke det globale energibehovet. Og da snakket man lett og ledig om priser på $120-150 fat. Og så satt jeg der og tenkte, hva betyr egentlig det? Regnet om i øre per kilowattime. Jeg er en enkel sjel. Jeg liker å tenke i form av øre per kilowattime. Jeg regner med at dere gjør også det, som bruker strøm. Og jeg konverterte det på baksiden av konvolutt og fant ut at det svaret til cirka 50-60 øre per kilowattime. Og da tenkte jeg, velvitende om at det finnes vind og sol der ute som produserer strøm til cirka, kanskje litt høyere enn det, til den kostnaden. Hva ville du ha gjort hvis du har valget mellom en kilowatt råolje og en kilowatt strøm? Altså råolje kan du ikke gjøre noe med, det må jo raffineres, og så må det brennes, og så før du kan gjøre noe nyttig med det. Og da gikk det opp for meg at disse 6 oljesjefer, de, som vi sier på Nederlands, da, de satt i feil film. Vi sitter i en film som går den veien, og de satt i en film som går den veien. Men konklusjon i den filmen er nok, eller man krysser der hvor fremtiden er, tror jeg, og fremtiden går da i retning av elektrisitet og ikke i retning av olje. Så her er den plansjen der gjorde meg overbevist om at fremtiden den kommer til å bli elektrisk. Det kommer ikke til å gå den veien på olje, men det kommer sikkert til å gå den veien når det gjelder fornybar strøm. Et annet eksempel på teknologi går raskt gjennom. Anne-Marit var inne på det. Det har skjedd også veldig mye, ikke bare på sol og på vind når det gjelder teknologiutvikling, men også på forbrukssiden. Og her ser dere noen gode eksempler. Den som er i midten er den jeg er mest glad i. Det er espressomaskinen. Men det som nå har blitt vanlig i alle fall en god del norske hjem. Ferger, plattformer, biler og sykler, vi ser at strømmen tas i bruk på en helt annen måte enn før, og underbygger min påstand at fremtiden er elektrisk. Så litt til den fjerde dimensjonen, økonomien oppi dette. Nå har vi snakket litt om klima, litt om teknologi og litt om politikk. Og der kommer Statnett inn i dette. Altså, vi må forholde oss til den utviklingen vi har skissert på disse ulike områdene, og utvikle det jeg vil kalle for gode løsninger som sikrer kraftforsyningen i Norge 24/7. Altså staten har et oppdrag, og det er å sørge for at alle har strøm til enhver tid. Og for å gjøre det, så utvikler vi et kraftsystem, som vi sier. Vi arbeider med det. Og det består både av ledninger som vi bygger, det består av ikke minst IKT-løsninger, som dette får inne på. Digitaliseringen er enorm innenfor vår bransje. Og det dreier seg også om å bygge forbindelse til utlandet, som jeg kommer litt tilbake til. Hva så skal dette systemet da egentlig gjøre? Vel, i den tenkningen vi har utviklet i Statnett, så har vi tenkt følgende. Utslippene i Norge, de ligger på cirka 11 tonn per hode. Og hvis dere husker, så sa jeg at FN snakker om 2 tonn per hode i 2050. Vi må ligge der hvis vi skal greie å holde klimaendringene i sjakk. Så har vi tegnet en tenkt linje ned mot 2050 og sagt at det må jo være et mål at også vi som Norge kan komme dit. Og hva som skal til for å komme der? Vel, vi mener at et mye sterkere sentralnett og et system som bruker strøm og sprer strøm, et sterkere system vil være et veldig viktig bidrag for å gjøre det. Så vi har tatt som ambisjon at vi skal bygge det vi kaller for neste generasjons kraftsystem, og det bør helst stå ferdig i 2030, slik at alle forbrukerne etter hvert kan tilpasse seg at vi kan komme i en utvikling i retning av 2 tonn per hode. Så det er den jobben Statnett har påtatt seg, og som vi jobber med til daglig. Dette systemet skal levere både forsyningssikkerhet, men også da bidra til at man reduserer klimagassutslippene, og selvfølgelig også bidra til verdiskapning. Det er jo store bedrifter der ute som bruker den strømmen til å generere verdier, og for dem er det også viktig at vi har et sterkt nett. La meg si et par ord om forsyningssikkerhet, for det er faktisk det viktigste for Statnett. Når vi blir målt, så er det greier vi å sørge for at alle har strøm til enhver tid.
Og da har jeg tegnet en forenklet figur som viser at i Norge så bruker vi cirka 120, altså terawattimer trenger dere ikke huske på, men cirka 120, det er forbruket av strøm i Norge. Og det er også tilfeldigvis produksjon, den er ikke langt unna det. Så har vi et system som vi har koblet opp mot både Sverige, Danmark, Nederland, og nå har vi da også fått konsesjon til å koble oss opp mot både Tyskland og England. Og dette systemet, det skaffer da forsyningssikkerhet. Blant annet kan det hende at vi har et tørrår som er nevnt øverst. I et tørrår så er nedbøren i Norge bare 90 og ikke 120 som vi bruker, så da må vi hente inn 30. Og dere ser at med et slikt system som er utviklet slik, så har vi alle muligheter til å hente inn de 30 vi mangler for å sikre forsyningene. Så kan det hende at det blir et våtår, og da er vi fort opp i 150, mens vi bare bruker 120. Og min påstand er at klimaendringene vi er oppe i vil faktisk bidra til at de 150 kan bli mer. Så vi kommer til å ha et system som får både større utslag og større volymer som må kunne håndteres. Og da ser dere med et system som vi nå er i ferd med å utvikle, så har vi muligheter til å håndtere denne, et slikt våt år på en slik måte at vi skaper verdier og sikrer forsyningene. Så kan det hende at kjernekraften i Sverige ikke gjør det så bra som det skal. I 2010 så var halvparten av den svenske kjernekraften borte. Det førte til at det var betydelige ubalanser også i det norske systemet. Ved å ha oppkoblingen mot våre naboland så kan vi hente dette tilbake og sørge for at vi har forsyningssikkerhet. Så kan det hende at det er et utfall. En av disse ledningene kan falle ut, eller vi kan ha en orkan, Dagmar, for noen år siden raserte halve nettet på vestkysten og bidro til at vi hadde betydelige utfordringer, men fordi vi hadde koblinger opp mot utlandet så greide vi å håndtere balansen. Så et system som dette, som skaffer forsyningssikkerhet, er et godt system og som gjør at man også, vil jeg si, har lyst til å bruke strøm. Men det stopper ikke der. I den verden vi går inn i, hvor det blir produsert mer og mer fornybar energi, det bygges vindmøller over en lav sko, bokstavelig talt, både i England og i Danmark, og i Tyskland og i Nederland, så vil det være betydelige variasjoner i produksjonen av strøm, også på kontinentet. Og den norske vannkraften har da en fenomenal evne til å kunne spille mot det på en slik måte at vi skaper verdier. Tenk at det kommer et lavtrykk vestfra, og vindmøllene i England går for fullt. Da vil det sannsynligvis være slik at man har overskudd av kraft i England. Det kan transporteres gjennom den ledningen vi har planlagt å bygge til England, inn til Norge. Og sannsynligvis blåser det ikke så mye i Danmark på det tidspunktet. Og dermed står danske vindmøller, og da kan vi sende den kraften til Danmark. Hvis det mot formodning også blåser i Danmark, så bare holder vi vannet igjen i Norge, og så kan vi tappe det ut litt senere. Noen timer senere så forplanter dette lavtrykket seg videre og treffer Danmark. Og da vil det med sikkerhet blåse i Danmark, og da vil sannsynligvis produksjonen i Danmark være for stor i forhold til forbruket. Og danskene kan sende det via den kabelen de har til Norge, inn til Norge, og vi kan faktisk sende det tilbake til England, hvor det ikke lenger blåser. Og det er slik dette systemet fungerer, og det er slik vi skaper verdier, fordi det er betydelige forskjell i verdier av strøm i de ulike land på grunn av denne variabiliteten som resultat av vær og vind. Så her er det et eksempel på hvordan dette systemet ikke bare skaffer forsyningssikkerhet, men også skaper verdi. Siden dette for her, så tenkte jeg å ha et par gode eksempler når det gjelder hvordan systemene faktisk spiller sammen, enda sterkere enn på det overordnede bildet jeg viste. Her har jeg da tegnet forbruket på Jylland, den røde aksen. I løpet av et antall timer, som dere ser, så er det en bevegelse mot kvelden hvor forbruket går ned. Dette var 5.-6. desember 2013, og det kom faktisk et veldig sterkt lavtrykk. Det ble så sterkt at vindmøllene stoppet i Danmark. Det var i løpet av en halvtime så forsvant 2500 megawatt, ikke så viktig hva dette nå er, men 2500 megawatt forsvant fra det danske systemet.
Og da normalt greier ikke det danske, min danske kollega å rette opp det og sørge for at man likevel har strøm på Jylland. Her ser dere hvordan det nordiske, og da er det i stor grad det norske systemet, var i stand til å levere på meget kort varsel den strømmen som ble borte i løpet av en halvtime i forhold til Danmark. Og som dere ser at på et tidspunkt var nærmere 80% av det som skulle komme fra Danmark, kom fra Norge. Det er en ganske utfordrende situasjon, og jeg regner med at min kollega svettet betydelig da han var i denne situasjonen. Men her ser dere at den norske vannkraften er også et utmerket virkemiddel i forhold til den danske satsingen på fornybar. Her kommer mitt andre aha-bilde, og det bildet jeg er nest glad i. Og det er også Danmark. Og der viser vi hvordan det norske vannkraft i enda større grad spiller sammen med det danske systemet. Og da ber jeg dere å følge den øverste linjen. Det er forbruket igjen på Jylland i løpet av 2 døgn. Og som dere ser så har vi en profil som på en måte gjentar seg noe etter den første dagen. Og det starter litt lavt, så går det opp fordi folk står opp og lager kaffe og går på jobben, og så får man en peak, og så faller dette ned mot kvelden igjen. Og så ser dere hvordan vinden blåste i Danmark i løpet av de 2 døgn. Det er den grønne kurven. Og som dere ser var vinden veldig villig den første dagen, og fulgte forbruket, og det passet veldig godt, og resten ble da produsert av anlegg i Danmark, så det gikk bra. Men den andre dagen så forsvant vinden helt. Den gikk mot null. Hva skjedde så med utvekslingen mellom Danmark og Norge? Jo da, dere ser den lå forholdsvis lav den første dagen, og den andre dagen så kompenserte den for at vinden var borte, så det er bra. Men så, og det er derfor jeg liker denne figuren så godt, så var det 2 små peak i løpet av den første dagen. Det var den ene sirkelen og den andre sirkelen. Og da er min ærbødige påstand, som jeg plager min kollega ofte med, at det er jo, altså det blir ikke kaffe i Danmark uten norsk vindkraft. Det blir ikke Borgen om kvelden, TV, når det ikke er norsk vannkraft som dekker opp for vinden som ikke blåser. For dere ser i den figuren at på de 2 tidspunktene hvor danskene lager kaffe, og hvor de slår på TV-en, så kommer kraften fra Norge. Så et glitrende eksempel på hvordan systemer jobber sammen, og min ærbødige påstand er at den omstillingen man har vært gjennom i Danmark, den hadde ikke vært mulig uten at man hadde denne tilkobling mot den norske vannkraften. Så her har vi ikke et system som bare skaper forsyningssikkerhet og verdiskapning i Norge. Det faktisk bidrar til at også våre naboland kan omstille sine system i retning av mer fornybar. Det er bra. Så avslutningsvis ønsker jeg å snakke også litt om dere som forbrukere. Jeg tror at når vi beveger oss fremover, så skal også dere og jeg delta i dette spillet som jeg tegner på et makronivå. Jeg tror at med den teknologiske utviklingen vi står overfor, med såkalte smarte målere som alle skal få innen 2019 i Norge, alle husholdninger vil få en ny måler hjemme, som er i stand til å kommunisere med systemet. Når vi har det, så har vi et system hvor vi greier å integrere, kall det det, forbrukerne på en helt annen måte enn vi har gjort før. Og jeg har gjort et lite regnestykke. Altså det er ca. 300 000 husholdninger i Oslo. De fleste har en varmt vannsbereder, og de har varmekabler på badet. Så er det jo sånn at etter at du har dusjet og dratt på jobben, så begynner jo denne varmt vannsbeholderen å jobbe og slår på og tar strøm. Men da har du strengt tatt ikke behov for varmt vann, for du har jo dratt på jobben. Så når alle varmt vannsbeholdere i Norge, eller i Oslo, begynner å jobbe, så blir det faktisk et betydelig økt forbruk i Norge. Tilsvarende, eller i Oslo. Tilsvarende vil jo varmekablene sannsynligvis fortsatt stå på badet, og du har ikke spesielt bruk for et varmt gulv når du er på jobben. Hvis du legger det sammen for alle husholdninger i Norge, nei, unnskyld, i Oslo, så får du et forbruk som er ganske stort, og som kan tas med i denne fortellingen jeg laget om hvordan vårt system spiller sammen med våre naboland. Da kan vårt system spille sammen med dere, og det er et eksempel på hvordan fremtiden også kommer til å bli, tror jeg, og understreker at fremtiden faktisk, tror jeg, blir elektrisk.
La meg avslutningsvis vise tre bilder. Det er jo en ganske drøy påstand å si at framtiden er elektrisk, da, jeg ser det. Men likevel så har jeg dratt fram tre kurver for å gi dere enda litt mer overvisning at det kommer til å bli slik. Til venstre så ser dere utviklingen av installerte solcellepaneler på global basis og vindmøller. Og for å si det sånn, det går jo bare en vei. Det er en formidabel utvikling vi ser der, og hvert eneste år så øker dette her med et stadig større volym, og det erstatter faktisk betydelige mengder CO2, og det er bra. Det andre bildet viser utviklingen av olje og kull, prisen, og med referanse til mitt første favorittbilde, så er det nå ting på gang der ute som gjør at oljeprisen ikke blir så høy som vi kanskje trodde, og kullprisen kommer ikke til å bli så høy heller. Og vi ser at nå ser vi konturene av en omstilling faktisk i et energisystem hvor det er mindre bruk for olje og mindre bruk for kull, og der faller prisene. Så det er på et vis en indikasjon på at vi er i ferd med å omstille systemet. Og så viser jeg CO2-utslippene i USA og i Europa. Også der ser vi at det begynner å bite, at vi opplever faktisk en reduksjon i CO2-utslippene. Så jeg tror at vi ser konturene av dette paradigmaskiftet, at vi er i ferd med å omstille energisystemet i retning av mer elektrisitet. Når det gjelder Norge, så vil jeg bare vise den siste sliden her, som egentlig er en variasjon på en rapport som blitt laget av Miljødepartementet, Klima- og Miljødepartementet. Og der har de tatt for seg og sett hvordan kan faktisk det norske utslippet komme ned på dette 2-ton-nivået som jeg snakket om innledningsvis. Og nevner da mye av det samme som meg. Det er omstilling i transportsektoren, det er omstilling i petroleumssektoren, og det er tungtransporten, pluss en del tilleggsting, men som gjør det mulig faktisk at vi mot 2050 da bruker mer strøm og slipper ut mindre CO2. Og da tenker jeg at jeg avslutter med et litt mer utmykt konklusjon, da. En litt mer utmykt konklusjon, at fremtiden er usikker, men elektrisk. Takk for meg.